Stein. Bare takk her, og takk. Det er jo, han får hele gjengen reist ut. Og det Haskeland godt ut til Borkestad, og så Gessler. Ja, det så først inn i Haskeland går ut der. Haskeland går ut, det var det første i dag. Haskeland går ut der. Det var alltid ut. Det måtte han selv, og Heide Johan Myking Veseth. Han fikk vel stopp akkurat på der. Drøbbak som lå foran, som kom seg unna dette her. Det var kamp mann mot mann der, og det smalt skikkelig. Den tror jeg vi kommer til å få skiftet for. Oi, her er så flere av de som liker regnene. Det er ikke det da.
Så drar jag att detta här har ingen färdig tvivl här då. Det är Mats Åsberg, krisigt kontrat i Kampargården. Här är huset i Sverige. Här kan vi ge oss Sveen. Sveen jobbar. Sveen och Solås spelar. Solås spelar. Och Månsak är mulighet för att gå ut av Solås. Så går jag utvarande rätt på målgång. Disse to har vel eget ikke overstrek igjen, og der må også Heimvik stoppe bak der. For en dramatikk etter hit på slutten her nå. Der står Solås, der står Nonstad, og Heimvik kommer ikke forbi, for det er sperret. Begynner å bli vant med det her nå. Ja. Veldig flott kjøring. Mm-hmm.
med Marius Johansen enda en feil, og da får du litt hjelp, Marius Johansen, og så ser du på siden. Der ligger Marius Johansen på siden. Da ser Emilie Pettersen, har du sjanse til å klastre opp på en annen rett for Eilertsen, og på ytterpå, eller får du Eilertsen på innsida? Nei, nå, Eilertsen går på innsida. Og på innsida av Øyby, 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 og så stopper Vint Eilertsen etter den spelen. Helt godt sikker du. Nordgaard ligger på en annen. Lasse Flakstein, nå Skjeveland, skal du ta din andre med Lille Korsander. Ja, det er jo rotere til Rødestad nå, og der må det Skjeveland og Bo komme ut før Flakka, Flakka for trea. Ja, Rødestad kommer ut for litt foran Børgersen da, uten fjellplass. Hopper ned strekka her nå, ser du på Max Skjeveland. Det er en kjøyd opp og får 20 poeng nå, han kommer ikke over vår, det skal garantere. Og Johan prøver! Johan med Røynestad får det kvart igjen. Det blir fjerde flatt tett til Torgersen. Jeg er ikke noe helt sikker vi kommer til å se noe. Vi har Simonsen, Stenberg og Finnvik. Ja. Og vi inn mot Altasetsvåren. Ja, det er så dårlig. Det er bare Stenberg. Det er bare Stenberg. Men der blir du lei og blir stående. Kåk og Folm har i teten i Anders der. Simonsen. Stenberg var også inne i alternativet. Nå må vi ta. Nå smelter litt på toppen og langsvinger. Ja, Stenberg er Simonsen. Det er Simonsen. Det er fra Tia. Simonsen da. Og nå er det opp i teten der. Kvinnestart og regn rundt igjen foran Holm. De autovarene der, det er vel Bergensdør, det er Gjøen, og så er Haugen borti inn til Johansson, det er trøbbel. Yeah.
Og så kom aldri Kristoffer Novak I mål. Også for Aspelin.
tredje da Marius Øverby, og så står det 3-0. Det er rett altså inn i alternativet, og det er bak. Kommer til å falle helt enkelt, men jeg setter plass igjen der da.
Og se foten sin, nå stiger han opp I ryggen på de her Ove, og så gjør han en liten feil til Bobbe. Og gå til tiden for øyeblikket, så Ottesen problemer. Golfen vil ikke, hun vil litt mer nå. Da hadde problemer med luke fra de to, og bak de fire bak der. Med Ottesen, Stokke, Kasa og Grønbakke. Ja, da har vi også bak her nede. Og på en fjerdeplass nå med Stokke. Det langt, langt opp de to foran, og det ser ut som de har det godt allerede over. Ja, det ser sånn ut for meg. Det kan ta seg bort der, nå tar han på Stokke. Ja, det er klart, det er klart, det er klart, det er klart. Begge Niklas skal videre til T-finale. Og sier vi takk da til Rian Ottesen, tar tre at fjerde Alexander Stokke, femte Robert Kasa, sjette. Vi kjører Thomas Kandesi, og det kjempetart der Ulvik som vant da I T-finale. Går ut rundt når Ulvik får med seg Sosikveit også, får med seg Svarnas. Du får gå for av grunnen over da nå. Det Ulvik som finner fra, får med seg Svarnas, Sosa, Ulvik, så det Skjeveland og Bobla si også til sistemannsviktrøbbel I finalen her, tror jeg, med Kristiansen. Da enda en final til for Robin Røvik, men nå får med seg Sivert Svarnal opp til en C-finale. Ja, da ble de også følt på plass. Kommer Tor Øyvind, han ble langt, langt etter etter et ulykke startet. Også han kommer I mål, så får vi ta litt ned I startet. Ja, vi kjører da raskt under Erik da, som føler seg skidt ut av døren. Du kan også litt dykk bare gå opp inn, siden av Svarnal. Det skidt som går I tettet for Erik. Da bare prøver du å gå på inter der da. Ja, men Erik, jeg jo det med dine, så har du skidt av litt dykk bare I vei. Ja, og Erik gjør feil der, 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 og Erik gjør feil der,
Takk til Lars Løstegård og fin kjøring i dag. Hei, kjører Steigna er rast ute. Her Steigna som er rast ute. Og så blir det trangt inn i dag. Og så fortsetter. Ikke plutselig! Ikke plutselig, Åsheimen! Åsheim fikk plutselig fram og krefter her. Og Steigna går langt ut, og da blir det fra fram og fyrer ikke på ham. Ja, Åsheim! Det var ærlig og unger og vet om det trekk ned i V-finale. Kan du ta holde inn, Mats Åsheim? Jeg står litt på den støy. Vi blir trekk ned i en V-finale, da ønsker jeg deg å fyre. Det er det veldig, og kan vi ha det veldig. Simonsen som kommer fra Seda, og så det Kasa, Steig i dag går rast ut der. Børkvangen rett på hjul, Børkvangen har vært inne som du sier. Berre bakker seg nå. Steigland går nå. Steigland går nå, ja. Det kan være lurt det, ja, Steigland. Ja, det er lurt det nå. Kommer du ut der, får du bak Børkvangen. Det er på femte, bare Berre går og sikker der inne nå. Det er Mats Åsheim. Bak Simonsen, kommer inn på Simonsen!
Det Karlsson vinner, kan Karlsson vinner. Det Skivolsen, det Åsheim, Karlsson på vei. Nå kommer alle tre nå. Det Skivolsen, det Åsheim, det Karlsson. Prøvde Nyforsen inn. En er og tre skal inn, begge to. Og så ser jeg bare i hvert fall på dette her. Kommer mot alternativ sporet nå. Simonsen går inn. Åsheim går og tar over det hele starten der da. Kassa bare følger. Ja, Kassa bare følger. Simonsen er inne nå. Det er Morten han går med. Ja. Kassa kommer inn på det her, Simonsen. Ja, Simonsen er nå. Og da er ute på siste rundet. Ute på siste rundet. Ja, så Åsheim. Og siden under hvis du holder ikke siste rundet. Ja, Ove, da det bud, og der strømmer det inn folk. Ja.